Takk, president. SV skriver på sine nettsider at lommeboka ikke skal bestemme tilgangen til velferdstjenester. Samtidig vil SV fase ut private av velferd, stoppe fritt behandlingsvalg og slutte å ta regninga for helt vanlige folk som ikke selv har råd til å betale for behandling hos private. Hvordan mener representanten Hussein at et slikt system, hvor kun de som har råd til det, kan bruke private og kjøpe seg ut av en offentlig helsekø, ikke gjør at det er lommeboka som bestemmer tilgangen til velferdstjenester? Hussein? President, under Solberg-regjeringen har offentlige sykehus og helseinstitusjoner vært nødt til å kutte i sine driftsmidler, samtidig som staten har gitt enda større andel til private, som kan velge hvilke pasienter og hvilke type operasjoner som lønner seg, mens det offentlige alltid må stille opp. Vi SV ønsker å bruke offentlige penger på de offentlige tjenestene, slik at det ikke er lommeboka di som bestemmer hvilke type behandling du får. Men at, og allerede under Solberg-regjeringen, så skjøyt behandling i hos private i været. Dette er en trend vi ønsker å snu. Vi ønsker ikke amerikaniserte tilstander av helsevesenet vårt. Derfor så tar vi kampen for offentlig velferd og mot profitt i velferden.